Jeg får ikke ta så hardt morgen. Men jeg prætikeren nødt og atjan. Visdommer bedre enn kruksvåpen, men ein syndare øyeleggur negv godt. Ein syndare øyeleggur negv godt. Jeg husker at det er det som tog verre kommer fram ved kvørst, at i onkrar møgnihøyd hever væri onkur som hever misnøyt onkran. Man høyrer det ved kvørst, det kommer fram og det øyelegger øyla negv. Og så sier heimeren hikk til kristne ødelsåtnar. Og så pøyker så ramsa det opp til ferina til kom fire og for at jeg telja etter, så det kanskje komme fire ofte en øyna fyr til verre. Slukt burde aldri komme fire. Og det er det som at øyn syndar i øyleggen nekv godt. Hev du en av møgnjøyd vi 30-50 falkon, så tog verre så at det kanskje alltid 8 eller 2 pervers svun utar av mittu. Og folk som finner på hatta, det måste du skilja. Tøyr eller tei eller tær eller whatever, du ikke godsbøten. Det allar fjernasta. Fløyt ja og mævren sett som formæver med 40 år. Han har et helvetes baden, og godsbad langt verre forbrendere enn så. Og skulle aldri være gjørt til formann. Man har vært starr hamrande blindre gjørt til en slugande formann. Men året formæver lyser det høyla. Året formæver et kjøttligt år. Formæveren i talfellan og tofton, loksjornaka. Det kunne du sagt formæver. Men hva sier Bibelen? Hon sier at han hyre. Og til en andalig tjeneste, til en andelig utrustninger fra gode, som andelig menneske må kjenne atter. Hatt hyren okkara mittlun, hatt tann, som god til giv i okkon, at være hyre. Så skulle til andelig, hvis nekker andelig her, være vaks nok til å sutja til og utpøyga han, vi sutja til at du hyren som god til giv i okkon. Vil du trakke inn i tjenestene, bror? I stedet for så vel man den mest bragtelige, den mest brastna etter kjøten. Omkring som øyer en av fyretøk og nek omhilden i samfunnet. Han størst. Han større enn henne, han sterskast. Han får sett alt på plass. Vi menneskens liv myndeløyga. Det Guds valg. Det just det samme som Israel gjør det. Ta i deg salva og Saul. Herren sier vi Samuel at det har ikke vreka, det har ikke havna til, men det har havna mer. Herren åtte sjálfur å være torra kongur og løyere. Ta i det bøsar en kong, ta vil det hava det som hinar tjaunar. Hinar høytnu tjaunar. Herren vil det sjálfur være kongur Israels. Og ta væran, ta han hei en sannan andlian profet som han kunne tala og djøknum, som Samuel. Men så finner det Saul og kvært. Han ble så salva av, han hei Guds anda, men han var mødresen, han var avlojen. Og hva sier Herren at han har funnet meg en mann etter min egna hjärsta? David. Han minste av öllum sonen til Isai. Han øyne akkurat annan, det kom så brastner og staurer her, nei, Herren sier, nei, ikke hentan. Ikke hentan. Og Isai var holdt bilsen. Disse fraluge synene vil ikke hava der. Øyne akkurat annan, jo, her en annan, han gav meg at seie noen uti her.
Jeg får etter honom. Og så kom han her løydel og vekur, veldamdur, reddligur, reidamdur. Og Herren sier, heter han. Og han salva han, og Guds ande kom over han. Ja. David var bedre konger enn Saul. Saul var ikke fra gode. Han var ikke etter Guds hjerteleg. God løyde det til Israel var onda. Men ta det så at du finner ikke kongadømme, så valgte Herren seg øyn handan. Og hvordan andalig var David? Skriv alla salmene her. Hæ? Skriv alla salmene her. Nå, for jeg kom atter til at her, vi skulle ikke lete øyn syndere øylegge alt. Om det hender i egen av tøymen som fullt spott i forveien, og godshætare, og ateister, og bare løyde etter øyne for en høve til å spotta, så gjør ikke vi. Men vi som vet beter, vi vet at det ikke så. Selv om at det kan finnes i en stykke føren. Og jeg mener så vi hvert føre et føre fornegd. Dette burde aldri funnes. Men at det finnes tøy verre. Og i møgnen omgangskrese, og med det møgnen nærmest, til andalige falskene jeg har vært sammen med i tjokken mitt liv, ikke slukt nekran tøy kommer fire. Og jeg vet ikke om tøylukt, jeg visste ikke om tøylukt for den ble vaksen. Så hører man at det gikk fyrir seg her, og her, og her, og her, og her. Tøy til som jeg sier, hever du holdt trus folk sammen, så alt tøy og et spilt eple. Jesus valgte seg 12 lærersvannar, og en tar å være en djevel. Det viser seg alltid å være så. Men jeg kan helt annet først ut til katolikkene. Så rønt forgjørst. Det ikke kyrkja Jesu Kristus. Altså slett og alt øyelig sier ikke, og har aldri vært, og vært aldri. Det vær, og verur, Babylon. Kyrkja Antikristus, Satans synagoga, og mengt anna. Så hatt det som jeg sier i morgen. Amen.